Hei sann! I dag tenkte jeg vi skulle lage hjemmelaget pizza. Så starte med tegnet for pizza. Så jeg sier da pizza, eller pizza. Da har du en flat hånd med håndflaten opp. Og så tar du enten pekefinger, eller tommel og langfinger sammen. Så ned sånn. Og så tar du det rundt den hånden som ligger her. Pizza, eller pizza. Det er fordi pizza tradisjonelt er runde. Så tegner du på en måte langkanten på pizzaen. Så grunnen man kan ta tommel og langfinger er for at i noen varianter så kan man si at dette er en P. Da er det P på pizza. Pizza. Man kan også bare stave det. For å si P, I, dobbelt Z og A. Nå så dere kanskje at jeg ikke gjorde bare Z, men dobbelt Z. For vanligvis er det slik at hvis du kan si dobbelt konsonant, for eksempel dobbelt N, tar du N, og så drar du den bortover. Men når du har Z, så er det ikke så lett å se om du drar den bortover, eller om den bare er sånn. Derfor tar man to fingre, for å på en måte ha en Z her, og så har dette Z nummer 2. Så sier du P, I, dobbelt Z og A. I min oppskrift så har jeg da 5 ingredienser. Vi kan gå fort igjennom. Det første er da gjær. Tegn på gjær er gjær. Da har du flate hender, brette fingre, litt grann krumning. Tar du håndflaten ned, starter litt samlet, så går du oppover på skrå. Gjær. Det er for å vise at noe blir større når man har det gjær. Sånn. Det heves. Gjær. Så er det viktig at du bruker munnen, fordi det er det samme tegnet som å heve. Deigen skal heve, så sier du da at den skal heve. Så, gjær. Se til siden. Gjær. Gjær. Den andre ingredienten jeg trenger, det er vann. Nå har jeg bare vann oppi her. Og da har vi flere tegn på vann. Jeg tenkte vi kunne ta tegnet vann. Så starter du med fingrene samlet, sånn peker nedover. Så dytter du ned, mens du sprer fingrene utover. Vann. Man kan tenke at det kommer fra en kran. Så kommer det på en måte fra krana, så det renner det ned. Vann. Se på siden. Vann. Vann. Neste vi trenger, det er salt. Tegn på salt, det er salt. Lager du en C-form, som om du holder rundt noe, så. Når du tar ut den, så har du C-form. Så vrir du den slik at pekefinger og tommelen er det som går nedover. Så beveger den 2 ganger ned. Salt. Du kan tenke at du holder boksen, og så drysser du salt ned. Sånn. Salt. Skal se på siden. Salt. Salt. Neste vi skal ha, det er olje. Tegn på olje, det er olje. Så tar du tommel og pekefinger. Tommelen ut til siden, pekefingeren opp, slik at det blir en slags L-form. Så legger du håndflaten inn mot deg, og pekefingeren peker ut til siden. Og så vrir du den ned. Olje. Olje. Vi kan se på siden. Olje. Olje. Det siste vi trenger for å lage deig, det er da mel. Tegn på mel er da mel. Starter du med fingrene samlet slik. Håndflaten opp, legger du tommelen ved lillefingeren. Så nå drar du hendene ut til siden, mens du drar tommelen over mot pekefingeren.
Du kan tenke at tommelen går herfra, over hit. Du starter her, drar ut, men tommelen bøyer seg over. Mel. Mel. Skal vi se på siden. Mel. Mel. Og det er de ingrediensene man trenger for å lage pizzadeig. Når du blander sammen de 5 ingrediensene, så får du en deig. Tegnet for deig, det er deig. Da har du alle fingrene litt etter hverandre, krumler de, tar litt mot hverandre, og så tar du de sammen, ut og sammen. Du kan tenke at du har en deig som du liksom klemmer på. Du kan ta, ja, og så klemmer du på den. Da har du deig. Så, deig. Deig. Det er også tegnet for elte. Altså kna deigen, elte deigen. Så elter du og kna den. Skal vi se det på siden? Deig. Elte. Så når du har blandet sammen til en deig, så passer du på at du elter masse, så at du aktiverer glutenet i melet før du setter det til heving. Når du har eltet deigen, så du føler at den er passe, så legger du den i en bolle med et lokk eller et kjøkkenhåndkle over, og setter det til heving. Tegnet på heving er som vi nevnte så vidt i stad. Heve. Platte hender, sprette fingre, litt krummet. Starte samlet med håndflaten ned, så dytter du de opp og prøver hverandre. Heve. Du kan tenke at du har deigen når den starter, og til løpet av heveprosessen så vil den øke og bli større. Sånn, så den hever. Heve. Heve. Du kan se det på siden. Heve. Heve. Når deigen har stått en stund, så har den blitt ganske stor. Da kan du fortsette med å lage pizza. Så neste trinn blir da å dele opp deigen i 3 biter, for dette er en oppskrift på 3 pizzaer. Og så skjevler du de ut, legger de på brett og har på fyll. Da kan vi først ta deigen ut av bollen her. Så nå har jeg da 3 like store deler. Man trenger bare ta en av gangen, så jeg legger 2 av de tilbake i bollen. Så da kan vi kjevle ut denne. Da trenger vi en kjevle. Og tegnet for å kjevle, det er da kjevle. Du kan tenke at du holder disse 2, og så dyster du fremover, sånn som du kjevler. Så, knyttnever. Holder hånden litt fra hverandre, sånn kjevlestørrelse. Så dytter du frem og tilbake, sånn du kjevler noe. Kjevle. Se på siden. Kjevle. Kjevle. Så da skal jeg bare kjevle ut denne. Når du har kjevlet ut deigen til passelig størrelse, så finner du et stekebrett du kan legge pizzaen på. Da har vi pizza på stekebrettet. Da kan vi begynne å ha på fyll. Det første jeg pleier å ha på, det er da tomat. Enten tomatpuré eller tomatsaus. Tegnet for tomat, det er da tomat.
Da har du alle fingrene spredt fra hverandre, du krummer sammen, så tar du det opp mot haka, eller kjaken kanskje, og så vrir du det rundt. Tomat, tomat, skal se på siden, tomat, tomat. Nå varierer det litt hva folk har på pizzaen, og i hvilken rekkefølge de har det på. Så jeg gjør det bare sånn som jeg pleier, og bruker da de tingene jeg synes er best på å gjøre pizza. Så på denne pizzaen skal jeg ha halvparten med kjøtt, og den andre halvparten med skinke. Tatt med tegnet på kjøtt. Det er da kjøtt. Så tar du pekefinger og tommel, som du klemmer rundt den tjukkeste delen på tommelen. Kjøtt. Har du tommelen på innsiden, pekefingeren på utsiden, så klemmer du på en måte litt inn, som om du kjenner på kjøttet i tommelen. Kjøtt. Kjøtt. Se på siden. Kjøtt. Kjøtt. På den andre halvdelen skulle jeg ha skinke. Tegnet på skinke er da skinke. Så tar du flat hånd og slår deg litt på siden av låret. Skinke. Skinke. Så da skal jeg bare begynne å ta på det. Det neste jeg skal ha på, det er mais. Så er det mais. Da har du C-form, altså alle disse firene opp, tommelen under, og du bøyer en bue. Ja, så holder du de med håndflaten utover, og så har du disse fire i nesa av munnen, og så vrir du på en måte fremover. Du kan tenke at du har en maiskolbe, som du da spiser, ja. Da er det sånn, mais, mais. Skal se fra siden. Mais. Mais. Neste vi skal ha på, det er da pizzakrydder. Tegnet for krydder er da krydder. Det er samme som på salt. Tar du C-formen, så tar du og vrir den på en måte opp ned, slik at tommelen og pekefinger er litt mer ned, og så er de andre over. Så dytter du på en måte 2 ganger ned krydder. Tenk at du holder baksen, så tar du på krydder. Krydder. Det siste jeg skal ha på denne pizzaen, det er ost. Tegnet på ost, det er da ost. Da har du den ene hånden liggende foran deg med håndflaten til siden, pekefingeren opp. Den andre har du da håndflaten med håndflaten opp. Tar du da slik at lillefingeren er inn mot deg, tommelen er etter, så drar du over pekefingeren på den andre hånden. Ost. Du kan tenke at dette er osten, og så er dette ostehøvelen, som på en måte drar over på osten. Ost. Ost. Skal se fra siden. Ost. Ost. Sånn. Da er det egentlig bare å sette den i ovnen. Jeg har den da på 225 grader. Og så setter jeg pizzaen midt i ovnen i 15 til 20 minutter. Mens den står i ovnen, så er det bare å gjøre klar neste pizza. Hvis du bare har laget en pizza, så er det bare å rydde sammen tingene dine, og du er klar til å spise.
Da har det gått 16 minutter siden jeg satte pizzaen i ovnen, og den ser ut til å bli ferdig. Da tar jeg den ut. Da ser den slik ut. Da er det bare å dele opp pizzaen og servere. Det var det vi hadde i dag. Så jeg håper dere lærte noe, så ses vi senere. Ha det bra!